Til lukk og ting, da jeg har snakket om det her, om å være religiøser eller frelstur. Så sier jeg at til måneder hva falskjen sier det også. Men et avfrelst menneske kan godt vite alt. Ja, Jesus røys fra dem deg, ja, det var det. Og gautekka det i høtten, men ikke øya Jesus allikevel. Et avfrelst religiøst menneske, vi sier et avfrelst kyrkjefalk, til teir nekve av fyrjun. Og årsaken til at det snakker om det her, til for at avduga det her, for at teka det falske oppganna fra dekon, for at det skulle bli avtrykk, og flytja til Jesus og bli frelst. Tog gjør jeg det her, i sin innsløyn her. Hikk. Det er ikke for at jeg får av nøkron. Nå er det for at skritja det falske oppganna fra der, for at du skal finne og få sannløygan, det er sånn og trunna. Og her er det, få trunna. Sart du, tryggven er en gava som du fast. Det er et, altså, men det honker sammen vi tog, altså, ta det fast trunna. Ta det en gava du fast fra gode. Du kanst ikke framløy henne, eller lærast til henne. Du kan godt vite alt, men allikevel så stender du fastur. Hele anden må hala dig inn. Og Jesus sier at andre mever kan komme til mun utan feiren drever han. Men du svengur, du ahoavur, du søkjande, så det feiren som drever det. Han hala dig inn. Men det og i siste enda opp til tøyen, hva du sier da, til nek folk som får kattle, men som sier nøy, og kattla gode atter og atter tvertutjafer, og du sier bare nøy, så kan det godt være at du får omgående kattle atter i løyven. Det kan godt være. Men hør, tryggven er ikke en hødd kunnløyge. Tryggven er en hjärsta støva. Men tryggven kjemur av tog som hårstverer. La meg takka bøypen her. Sart du til noen ting som man bare vet. Til noen ting som man bare skal vite. Til det at tryggven kjemur av tog som hårstverer. Hver det stendur? Til Romerbraunen. Romerbraunen, ja. La meg finne det. Her. Datt ikke når nyr av bøyna veien, så måtte lukke ha 12 mer. Ja, det er nemlig at det er Rom 2:16, hikk? Rom 2:16. Jeg må lukka lesa nokre år. Rom var brev 2:16. Så kjemur ta trygg vi høyring, vi at høyre altså, og høyring vi åre gods, det vil sija, og som vi kjenner fra Rom 8:16, at i skammes ikke vi glede båskap Krists, til han Guds kraft til frelse. Så til vi til at du høyrer glede båskapen, høyrer han at tryggven kan komme til noen ting som kommer på plass, til først at høyre sannløyken fra Guds øye, til den verlige sannløyken, om alt det høyla, om til at du ikke bare har synda, men erst en syndare. Du gitende synd. Du erst en syndare. Du måst føast av nødjon. Du måst være endurføtter.
Og det som det som snakker om til det at ta først og trunna som en gave. Men tryggven kommer inn av høyring. Det ikke bare sånn at du kan ha jeg får tryggva nu. Men så varst du ikke. Du slett ikke hårskotsår, du fotler falslærer og alt mulig. Nå så det ikke tryggvande. Du først noen avvist ting av vita. Avvist ting. Men det her, og det sånn at du kan skal få det ødel rett av vita, men ikke bli tryggvande likevel. Og du kan godt ha det ødel rett i høtten, men allikevel hjertet dett, og ditt hjertet fordømmet, du ikke fri ved god. Ja, hvordan det så? Hva så måneden? Ja, det bæg til at hava kunnløkan om alt, men så det til at hava få et møte ved Jesus, to og han, personligt møte. Til det. Du måste få et møte ved Jesus, lika som Saulus fikk av vei til Damaskus. Jesus møtte honom, slærde han nyer, og et ljøs skøy nyer av himne, og han datt av hesten, og han ble blindur og alt det der, til kjennet det fra Gjerningen av Apostlarna kapittel 9. Og så sendte Herren Ananias til hans legge hender av han, og at han skulle bli grøtter for sjøvnen atter, og døypa han. Ta ble han frelster. Ikke det at døyperen frelste han, nei. Han var klar til å døypas, tog ble han døypter, men tog at han tar tro av sånn. Og hei et bråte hjärsta. Til her, vet du, ta jeg sier bråte hjärsta, så det som var enskund i King James, a contrite. Å være bråten, det at jeg var givet opp, alt og allit, og at tøyna gauhøyd, hva du klarar, det feia av venom. Du tømmer for det sjálvan. Du gjever det til Jesus. Du åpnar ditt hjärsta, Herre, takk meg. Da du ærligur. Jeg lydde ikke i meg selv, jeg lydde ikke anekka i meg selv, Herre, du måst takke iver. Frels meg, Jesus. Hatte det. Ta du kommer her til, og det ikke fra høtten, men fra hjertan. Og du mener det. Hva bor i hjertan? Ja, ditt hjärsta din ande. Ta hele anden kommer, så flytter han inn i ditt hjärsta. Ditt hjärsta verer avslett vid Jesu blaue, og her bor hele anden. Ja, halleluja. Og tryggven en gava som god djevor, det så vi bare i Rom 12, ble nast sujo, hvis det først King James, Rom 12, troi. Enden av versen, samsværende vi som god hever dølt til kvønn mann, mati av tryggv. God djevor et mat av tryggv. God djevor trunna. Og i 4 Korint 12, så gjør det at trygg en av andans nøygaven, men til lysen til arvise trygg, men trygg en gava, en gava. Det så gjør det i Galaterbrevnen 2, og klarast i King James Bibelen, så gjør det at vi da finner trygg Kristus. Han gjør oss syna trygg. Hekk, Galaterbrev 2:20 krossfester vi Kristi, hevast hetta livet. Tau ikkje men Kristus lever i mer. Og til liv som nu liv i kjøtten, til liv vi tryggv sonar Guds. Det stender også nytt gamle danske bibelene, som jeg har tøyt etter også. Guds søns tråd. Til hans tryggv. Det han trygg han har givet her. Han gav det her sunna. Han gav det her trygg fra seg. Då det hans trygg. Hon kom fra honom. Han gav det henne. Og så er det en av hverdag en med som ikke har trygg. Han sier
Jeg trygg vi herre, men så sier han, hjelp til min vantrygg. Jeg trygg vi, det var så pikkeløyte, men vantryggen var nek større, så sier han, hjelp til min vantrygg. Og det er det som at hvis du føler at du vorst alt, men du øyer øyelig trobult vi er tryggva, be herren djeva der trunna. Be til Jesus, be nek til hans herre, hvis du ønsker å finne han, ønsker å få han inn og møte honom, be han møta der. Be han djeva der trunna. Og han vil gjøre det. Sars du, ta byrjar vi at du er ærligur. Hvis du spiller komedie for gode, så kommer du omgang til å ha nekka vi han å gjøre. Men hvis du er pura ærligur og åpen og sannur for honom, du sier tingene akkurat som det er, fra hjertan, så møter han der. Det er grunnleggende at du er ærligur. Halleluja. Så har vi funnet tvei skrifstå her. Slagtet du skulle finne deg fram. Rom 6, 18. Tog at jeg veit at ui mer til ui kjøtemoinon, bor ikke godt ting. Tog at vilja til stegar tja mer, men hvordan at utføre det som er godt, finner jeg ikke. Jeg finner det ikke ui mer, jeg finner ikke det ut, jeg kan det ikke. Og det er ui kjøtemoinon. Det er religiøse mennesker, det er naturlige mennesker, avfrelste, som røyner ui sin egna, av seg sjálfun, det finner ikke det ut, det kan ikke. Tog at det er andalit, at livet som Guds baden er andalit. Du måste være endurfødder, annars er du ikke kommet gongt. Og det er det her at du først er her fra gode. Johannes 8:12, men så mange som tog imot i hånden, legg mest til tog imot i hånden. Jeg snakker om at tog imot Jesus, at tog imot i trunne. Det er ikke bare at tog vi trunne av han, men det er at tog vi hånden. Du måste ha han. Så många som tog imot i honom, till torra gav han rätt eller mått, till torra gav han mått, att gerast sinner Guds. Du först en kraft, du först en kraft, mått, power. Unto them gave he power. Men det är inte myndlöjt och rätt, men det är måttor, ja. Att gerast sinner Guds. En ta til torra som tryggva. Til torra som tryggva. De som tryggva, de som får trunna av sånnon, inn i de får også holde andan. Og de får kraft at være sine Guds, så de klarer det. Sier du, men du klarer det ikke i kjøtten, til oss vi til i Rom 6:18. Det er vøyd at du mer til i kjøttemunnen, bor ikke godt ting. Kjøttet klarer ikke, kjøttet kan ikke være Guds bad, og i seg sjølven. Du kommer at dette pladask hver jeg fyr, men tar du fortale i andan inn, ta vil du endeføtter, og ta kommer loivoi, og ta klarer du det som du i kjøtten ikke klarer. Ja. Men det klarer du bare i andan. Kjøttet klarer det ikke. Det er det som vi sier langt her i Rom, hvis vi leser Rom 6:25, takkje gode jøkken Jesus Kristus var en herre, så tjener ta selv vi hoan og lov Guds, men vi kjøtten og lov synderen her. Du kjøttet klarer det ikke. Men du fyller ikke gode vi hoan og det vil si til innere menneskene, andan. Og det er det som du vil løte etter, og kjøttet det skal bare akta, fyll ikke akta nå. Så leser vi det i Rom 8. Det er tilsvekkende og ånden fordøming til tøymon som er i Kristi Jesus, som genga ikke etter kjøtten, men etter andan. Han skilder bare sunter, du ganger ikke etter kjøtten.
Det kan han ikke. Men nå ganger du etter andan som du finner ikke. Ta i du ikke vi trygg. Du et lov lufsens anda og Kristi Jesus hever gjørst med frujan fra lov syndarinnar og deians. Du et det som loven oi kunde gjera, og i at hon var voig gjøgnen kjøte, god, sendande sin egna son og luklaganen av syndjun kjøte, og fire synd, domfelte synd ui kjøten. Synden ui munne kjøte, hon dømt, hon deg. Og i kraft av tog at Jesus hever borgarna, og lie fyrjarna. Et rattvise lauaren måtte være oppfyllt ui okkon. Rattvise lauaren oppfyllt ui okkon. Som ikke geng etter kjøtten, men etter andan. Det oppfyllt. Så Jesus oppfyllte det, og han gav okkon sin anda inn ui okkon. Og vi til at Jesus oppfyllte det, rattvise lauaren det som lauen krever, han oppfyllte det i sin løyve. Og så bor han i okkon, ja, men så det oppfyllt. Det oppfyllt. Du avskriver vi kjøttet og livet etter andan. Halleluja. Kom også og lese Filippebrevet 3:3. Filippebrevet 3:3. Du jeg vet omskjeringen som tilbyr god i andanen, og fegnast i Kristi Jesus. Fegnast, altså rausakon. Fegnast. Hava okra glede, okra fragd i honom. Fegnast i Kristi Jesus, og hava ikke trost av kjøttet. Og her kommer vi atter inn til det som vi begynner å snakke om. At vi en religiøs menneske, det snakker om hva det klarer deg, og hva det ikke vil gjøres, og alt det der, du vet. Det var alt vi etter seg sjølven. Men av frelst menneske, det fegnast i Jesus. Det var alla sånne glede, alt sånt raus, og i hånden. Halleluja. Alt sånt raus i hånden. Ja. Takk og lov. Så det 8 år trett. År trett. 4 Korint 8 fra 22 til 31. Men god hever utvalgt hinnar favetskut og loter heimsins fyrir at fjamska hinnar vysu. Og god hever utvalgt hinnar voik og loter heimsins, det som ikke det som voikt, det favetskuta, det som ikke ser største på seg sjalt. Det kan hatla seg at honom, det som sjálvkløkt og loter av seg sjalt, det kan angan tui. Finna god, du det fullt av seg sjálvun. Tøy det sånn for god skal kunne gjøre det trunna som han brøta det. Byrja god at arbeide på det så bryter han det først. Du blir hjertabråten, du blir bråten i til sjalvan og om du har sint, du kommer i sinta nei, og du enkrar du har sint. Hver skal du flytja? Du kommer i nei av deg sjalvun. Og ta byrja god at åpna det fyrir der. Så du at og til lukka som skøl til han fer joknon le at han le inn ut ut hjärsta og du vil avdugaur. Du stender nætjen framfor gode. Og sannløsen kommer fram. Det ikke bare et latt knips og hatt av det. Og ikke brøyding. Nei. Du er virkelig et nytt menneske. Men et nytt menneske innan noe. Men du best stadigvæk på at kjøttet, og ganger du etter kjøtten, så kommer den gamle naturen fremater. Det her og du måste dagliga velja å genge etter andan. Som vi løs her i Romerbrevet 8 og Jan. Og god til å være utvalgt innar voik og loter hamsins for jeg fjanska tar loter som mektiger.
og nýarlige luter heimsins, og luter som vanvirder, hever god utvalgt. Ja, og luter som oi, at gjøre til åndsjes luter som Til tess at åndsje kjøtt, til det naturliga menneska, til to, til endefødda menneska, til kjøtt. Til tess at åndsje kjøtt skulle rausa seg i hans nærvero. Åndsje kjøtt kan rausa seg. Men et religiøst menneske, det vil alltid rausa seg, eller via seg sjålt, hitje på seg sjålt. Hva det sjålt har vi gjørst. Og det ber ångan til mål. Det god krever nemlig høylavløyga. Og det bare ein høylavløyga til. Det gods høylavløyga. Det Jesu Kristi høylavløyga. Det bare Jesus som har livet et syndafrutt liv som stender mat. Det utan synd. Ødla var synda. Rom tror ikke å si det. Alle var synda. Og det kommer til korst av Guds stort. La deg lukka lese det. Nu hoppar vi omskylda, men hoppa til Rom 3, halvfingeren her hvis du fylgjer vi. Rom 3, 23. Til at alle har synda og kommet til korst av Guds stort. Til å komme til korst, kommet til korst. Come short of the glory of God. Guds stort til hvis du vart utan synd, så har du livet, så har Guds stort norske det. Guds stort Guds nærværa. Guds stort høyla anden. Tøye tempelet var gjørst, og blaue var uthelt av sottmalørsene, alt var halka ved blaue, ta fyllte Guds stort tempelet. Nå det vid Guds tempel. Og ta vid halka ved Jesu blaue, så kommer Guds stort og fyller tempelet. Tempelet okra likam. Så han kommer å bygge ut her. Ta frelstur. Halleluja. Vaskar vi Jesu blaue. Men til her til tar du trust av Jesu blaue. Trust av Jesu fullgjørda versk 4 te. Atler har synda og kommet til korset av Guds stort. Men så stendet det, verande rattvusgjørder utan virulea. Utan virulea, altså, du har ikke givet fyrda, du får ta for ikke. Utan virulea, det for ikke, det altså en gava. Av nøye hansara. Det av nøye hansara. Jøgnun endurløysingina som i Kristi Jesus. Du måst være i Kristi Jesus, så det endurløystur. Løystur, til merker frelstur, setter i frelse. Fra tunn syndaskuld. Som i Kristi Jesus. Så stender vi her, kvann god hever sett fram, kvann har sett fram? Kristi Jesus. Kvann god hever sett fram til å være en endurbøting, en firebøting til å gjøre bøt 4. Propitiation av danskon. Pro 4, og propitiate til å bøta. Propitiate, en firebøting, jøgnun tryggv av blau hansara. Du måst tryggva av blau hansara. Ta aktiveras det. Ta du trust av Jesu blau, at han sa du, nu ikke sottmalen, han skifter blau ut vid deia. Så alt kopp på høtte. Ta i Bibelen sier blau, så mener hun blau. Ta i Bibelen sier deia, så mener hun deia. Du måste hava årene tja gode av røttens det, og ta hever du øynans, og i førske King James, onga ærestan. Jøgnun, kvann god har sett fram til å være en firebøting, jøgnun tryggv av blau hansara. Ta aktiveras det. Jesu blau aktiveras i til, og i andanon ta du trust av det. Og han tryggven en gava. Det en gava. Hele anden en gava. Det alt en gava. Og börja god at dreja det, börja du å føle det av råligen, så börja han arbeid på det. Ta det du ikke skal renne undan. Be han ta arbeida og jøgnun. Be han frelsa det. Jeg halde hetta var det hesufyr,
Men jeg må gjøre mer innslå om trunna og frelsena og sånt. Særlig at det fullt av unge folkene som har subscribet seg til min kanal, og jeg ønsker tykkere frelso. Jeg vannlater om tykkere frelso. Er det ostbreddelen om til at Jesus skal øye deg. Søker han, bøyde tykkere knø, og be han frelse deg. Og Jesu navn. Amen.